Hallo, og velkommen til Hummertegna Live, der dere skal få se en del av disse de to neste ukene. Og mange av dere har kanskje allerede satt ut hummertegner, og kanskje trekt de for første gang. Og når man gjør klar hummertegnet til årets hummerfiske, da monterer man i en rottetråd. Dette er en tråd lagd av bomull, som skal råtne hvis man mister fiskeredskapen sin. Og grunnen til at vi monterer denne tråden, det er rett og slett for å unngå det vi kaller for spøkelsesfiske. Spøkelsesfiske, det er når tapte fiskeredskaper, teiner og andre typer fiskeredskaper, mistes og fortsetter å fiske på havbunnen. Da er det hummer og krabbe som går inn, fisk også, og blir fanget, og etter hvert så vil jo de dø i teina, siden ingen plukker de opp. Og når de dør, så blir de også til agn for ny hummer, krabbe og fisk, som går inn i teina og blir fanget der. Så dette er rett og slett en ond sirkel som vi ikke ønsker. Det er dårlig dyrevelferd, og vi taper jo også ressurser. Men denne bomullstråden, den kan bøte noe på dette. Her kan dere se på den tegnet her, at en bomullstråd, ubehandlet bomull, har blitt sydd inn i nota i fangstkammeret. Når den råtner, vil dette bli et stort nok hull for at dyr kan komme seg ut. Man kan også montere råtnetråden rett i kroken, enten at man fester kroken med bomullstråd, sånn at den detter av, eller at man bare fester kroken i en bomullstråd, så teina åpner seg når den blir tapt. Og på denne måten så kan vi unngå ganske mye spøkelsesfiske. Vi på Havforskningsinstituttet, vi forsker på spøkelsesfiske, og sammen med et selskap som heter Green Bay, som har spesialisert seg på rydding, så har vi tatt opp en del tapte fiskeredskaper langs kysten vår. Blant annet her ute i Rae Nasjonalpark, som ligger utenfor Arendal, Grimstad og Tvedestrand, har vi tatt opp 2500 tapte fiskeredskaper på ca. 3 år. Men det vi også har beregninger på, det er at på den samme tiden så har det dettet ut 3000 nye tapte fiskeredskaper. Så vi klarer altså ikke å rydde unna. Og selv om vi skal fortsette å rydde, vi og alle de andre som rydder tapte fiskeredskaper langs norske kysten, så er det også veldig god mulighet her for fritidsfiskere til å bidra, rett og slett ved å miste mindre redskap. Og det finnes en del ganske enkle ting, enkle tips og triks, som man kan benytte seg av for å redusere sjansen for å miste redskapen sin. Vi har samlet disse tipsene på tegnevett.no, så der kan man gå inn og lese det for å sikre seg bedre mot å miste teina. Noen av disse tipsene er for eksempel å ha en tung nok teine. Disse skottetegnene, de er allerede ganske tunge, men hvis du har kjøpt deg en litt enklere klapptegne, som er litt lettere, så er det viktig å putte ekstra vekt i denne. Og det er rett og slett for at teina ikke skal danse seg og gåre vekk fra det stedet der du satt den, ved hjelp av strøm, bølger og vind. Et annet tips, det er å ha sterk farge på blåsa, sånn at den er godt synlig for folk som kommer i båt. Det er også lurt å ha en massiv blåse, for den mister ikke flyteegenskapen, selv om den blir litt ødelagt. Og spylekanner for eksempel, det er ikke en særlig god blåse. De går det veldig fort hull på, og vi finner en del av de på tapte fiskeredskaper. Men uhellet kan jo være ute for hvem som helst, selv om man følger tegnevett-tips. Og det man kan gjøre da, det er å melde inn sin tapte redskap i Fiskeridirektoratet sin app. Den heter Fritidsfiske. Hvis du melder inn redskapen din der, så er det større sannsynlighet for at noen kan ta den opp.
Og ettersom det nå er påbudt å merke også tegna si med navn og adresse, så vil det også være større sjans for å få redskapen tilbake. Ja, da går vi tilbake til hummerteina Lime, og denne krabaten her skal få friheten tilbake her i verneområdet i Flødeviken.